Ja, ok. Det er ikke alltid du går inn i hulet, og så klarer du det fint. Det var litt trangt her. Så av og til så er dagen ikke helt klar for å gå ned i hula. Så kanskje du ikke er klar for Ravenloft, som bare tar en times tid. Og hvis du ikke er klar for en times tid, så er du i hvert fall ikke klar for Descent, som tar litt lengre tid. Jeg skal lage en omtale der senere, men jeg skal bare spille litt her først, ok? Så, når du er alene, eller du har trangt med tid, sånn bildet ditt talt, trangt i hula, hva gjør du da hvis du har lyst å gå ned i hula, men ikke kan spille Ravenloft eller Descent eller lignende? Ja, da har vi jo den fine kista her. Dungeon Roll, som er så oppi. Her er innholdet i spillet. Du får sånne handouts som dette her, som viser nøyaktig hvilke symboler du får, og hvordan du kan matche opp fargene mot vannstrand. Oppe i kista så er det masse skatter. Så er det litt oljelys, sånn. Så det, her kan du trekke tilfeldige skatter, og du får all slags handouts som viser deg. Og alle slags skatterne, de står her, beskrevet på den handouten, så du slipper egentlig også å sjekke opp i det regelheftet. Problemet da, det er jo at hvis ikke du står her, så står du der, og hvis ikke så der, så står du her, så du må bytte litt av og til. I tillegg så har du sånn regelhefte for disse heltene som ligger her. Og det er to hefter, for det har fått noen ekstra helter. Så det er ikke helt klart hvilke helter som er hvilken bunke, for det er bare en annen farge på boka, men her er det helt likt. Så er det XP. Her har du det du vinner å spille med, det er å ha mest XP. Så ser du litt forskjellig på løpet på begge siden, så har du det. Kikkegård og Dragens Hule. Så skal vi velge med en helt her da, eller så kan vi bare ta en tilfeldig. Vi tar en tilfeldig, så. Jeg blir en mercenary. Jeg kan da, når jeg danner en liten gruppe, trille om så mange terninger jeg vil. Åja, det er greit. Og en gang per gang går ned i hula, så kan jeg bekjempe to monster. Det er jo kjempegøy. Jeg har da 7 terninger. Det er mitt party. Og her er da Dungeon Dyson, som er motstanderen min. Den svære terningen her, det er da det nivået jeg er inne på. Så jeg begynner alltid i nivå 1. Og det er han til venstre for meg, som skal sørge for at det går riktig. Så, jeg begynner i nivå 1. Før jeg skal ned i nivå 1, så må jeg trille min 7 terninger. Sånn. That's it. Jeg får ikke lov til å trille om igjen. Men, helten min har lov til det. Men akkurat nå så har det egentlig ganske greit. Det er veldig variert party. Sånn. Jeg kan godt ta og trille om de to. Det hjelper jo nesten ingenting. Ok, nå skal jeg være med i hula. Nivå 1. Han til venstre til den svarte terningen. Det er et lilla slimonster. Og da, hvis jeg ikke helt har skjønt å spille, så bare sjekker jeg det kortet her. Som viser at lilla, det er altså 12 mann. Så hvis jeg har en 12 mann, så kan jeg ta så mange lilla hva jeg vil. Eller jeg kan ta hva som helst for å ta en lilla. Så ting er at hvis det er masse lilla her da, så kan jeg si det er 4 lilla når jeg er nivå 4, så kan en 12 mann ta alle sammen. Og en merkelig ting som skjer når du tar alle sammen, eller tar noen i det hele tatt, hvis du bruker helt, så havner de rett i kirkegården. Aner ikke hvorfor, det er veldig ulogisk. Fordi du bekjemper jo fienden. Det virker som om de tar selvmord når du løper inn i dem. Så hvis den her, ridderen her, tar en sånn monster, et sånt monster, så går han i kirkegården. Ja, ok. Får ikke noe eksperimentering, jeg har bare færre terninger til neste nivå. Så da er spørsmålet, skal jeg gå videre, eller skal jeg ikke gå videre? Ja, jeg går videre. Til nivå 2. Da er det 2 terninger som trilles. Se det. Da fikk jeg en skattekiste. Hva skjer når du åpner en skatt? Jo, du havner i kirkegården. Men du får lov til å ta den her. Rest litt, og så kikker du oppi, eller du kikker ikke oppi, så får du oppi, og så får du en skatt. Det var altså en ekstra kriger. Ok. Så da har jeg en sånn token som kan brukes som en sånn kriger senere i spillet. Ok. Så kommer sånne her spørsmål. Du kan ta så mange goblins du vil. Det står ikke noen sted hva som er en goblin, men det er disse her grunnene her som er goblins av. Hvorfor ikke det står noen sted? Jeg skjønner ikke det. Det er merkelig. Men det er goblin, det er skelett, det er slim, men de har kanskje noen andre navn på det i spillet. Ok, da er jeg nesten ferdig. Jeg går videre til nivå 3. Da har vi 3 terninger mot meg. Sånn. Se her vet du. Da har vi 2 goblins og 1 slim. Da kan jeg bruke... Nei, det kan jeg ikke. Jeg brukte jo han duden der i sted. Så da må jeg bruke 2 helter. En på hver av disse, og en til på han der. Eller jeg kan bruke denne scrollen her til å trille om på terningene. Ja, vi gjør det. Triller alle sammen.
Bruker den. Den går i kirkegården igjen. En skål, ok. Trill om alle sekser. Til og med fiendene. Sånn. Det var mye verre. Fantastisk. Nei, se det. En potion. Kjempebra. Da kan bruke, da bruker han den potionen der til å omfandle seg til om til en sånn her ridder. Sånn som det. Sånn. Så kan vi ta den og den der. De dør, og de dør. Nå er det bare to igjen. Skal jeg gå videre? Nei, jeg tror ikke det. Så da fikk jeg 3 XP for å klare dette her. Men det er nemlig en risiko til med spillet her. Hvis det kommer sånne altså drager, oppnår terningkastet, så må de legges i dragehuda. Hvis det kommer 3 eller flere, så er det nødt til å slås mot dragen etter å ha fjernet monstrene. Den eneste måten å vinne dragen på, det er å ha 3 forskjellige typer krigere, sånn som det. Da slås jeg mot dragen ordentlig. Så hvis jeg for eksempel har sånn igjen, så kan jeg ikke det. Da mister jeg. Da taper jeg kampen og må tape hele greia, så får jeg ingen XP. Men hvis jeg klarer den da, hvis jeg har sånn, så går det fint. Da får jeg en XP. I tillegg så får jeg enda en ting fra kista. Skal se, heltene, ja. Det er ikke alle her som følger med i spillet, for jeg har fått noe ekstra, som sagt, fra Kickstarter. Men vi har Mercenary, vi har Crusader, vi har Half-Goblin. Forresten, det har jeg ikke nevnt, det er at heltene går opp i nivå. Oi, det ble en plutselig dame. De går opp i nivå hvis de får 5 eller mer XP, så ser jeg her, da har du den. Det står ikke om du må bruke opp XP eller ikke, det fant jeg ut etter hvert at du bare snur kartet. Se det, da blir den og den egenskapen litt kraftigere enn den starter med. The Dwarf, vi har Guild Leader, vi har Spellsword, Minstrel, Knight, og så oppgraderes de til en Dragon Slayer. Fantastisk kult. Arkeolog, hva er han oppgraderes til å gå? Han blir en Tomb Raider, oi oi. Scout blir om til en Dungeoneer, og Cultist blir om til en Necromancer, Viking, helt annet i hvert fall, en Dead Viking. Tracker blir om til en Ranger, og Leprechaun, han blir om til en Cluricon, aldri hørt om. Enchantress gjør om til en Beguiler, Sorceress gjør om til en Drakekin, fantastisk. Veldig mange helter, og bare halvparten følger med i spillet. Men poenget er da, spillet her tar 15-20 minutter å spille, og det er 4 spillere som opp til 4 spillere. Du kan også spille alene hvis du vil, og bare samle inn XP-en din med fra tidligere runder. Det står også sånn mål du kan få for å føle at du har klart questen. Reglene var litt sånn diffuse, synes jeg, og til. Det var en del spørsmål underveis om flyten i spillet. Og jeg klarte ikke å svare på det ordentlig heller, for jeg har rett og slett ikke funnet de spørsmålene, så jeg måtte inn på Geeken da, for å sjekke det opp. Det virker som et veldig allerede spill, sånn sett, men en regel står kanskje ikke i heftet her, det står kanskje på et av kortene, så det må være veldig obs på. Men det er altså et kjøpt spill. Det har egentlig ingenting med å gå ned i hula å gjøre. Jeg får ikke den følelsen. Det er terninger som skal matches opp mot andre terninger, og så er det egentlig bare opp til deg hvor langt du tør å gå før du trekker det. Det er veldig forvarig i spillet. Du velger her når du skal bruke den scrollen din for å hive om terninger, og du velger når du skal bruke potion. Potion er egentlig ikke noe valg, det er ikke noe hensikt, bare å bytte en helt med en joker, sånn en knight for eksempel. Da har du jo alt du trenger, særlig mot dragen. Så det er veldig få valg. Det eneste du trenger å velge, det er skal du gå videre, eller skal du stoppe. Hvis du ser en annen motstander har mer XP enn det, så må du nesten bare gå videre, da må du ikke det, for du må jo ta igjen, eller innhente en annen helt. Hvis du venter til neste runde, så er du i hvert fall tvunget til å innhente, for da har han fått enda mer XP siden forrige gang, kanskje. Hvis han har slåss mot dragen eller et eller annet sånt. Så det er masse små elementer her som, ja, det er et artig spill. Jeg kan ikke si det at det ikke er artig, det er det. Men det får ikke noe dungeon feeling ut av det. Men for hva det er for noe, så er det kjapt sånn push your luck aspekt, altså lengt til det går før du trekker det opplegg. Og jeg liker variasjonen her, kortene som er med. Det har jo da litt bonuskort siden jeg har fått det fra Kickstarter. Men jeg vet ikke helt hva som følger med i grunnpakka, men det er for nok til å variere og til å vende holdene. Og et lite problem, det er hvis det er mer enn 2 spillere, så når 2 spillere holder på, så vil de andre vente på tur, egentlig. Det er lite å følge med på. Det er ikke noe spenning eller noe når jeg bare ser, ja, det er min tur nå, ok. Men, det er et kjapt spill, det er et lite spill, og det var egentlig det akkurat jeg ville ha. Så jeg fikk det jeg ville, og det er det. Så, da ser jeg kanskje neste episode av Brettspillentaker, så adjø til for da. Nom, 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 nom.